Ja, bak med här så kan du se Ole Bull sitt slott, eller hus då, som han bygget här på Lysoeen. Når vi går rundt her på lysen, så kan dere også se at det er sånne... Han har lagt lysgrus på gangveiene rundt her, sånn at han, når han tok seg sine aftensturer, så kunne han se godt hvor han gikk da. Så det... Så nå får dere bli med meg rundt her på øyen, og så håper jeg at dere får et innblikk av hvordan det er å dra ut her. Så det... Blondine, ikke sant? En til av det.